Rett da! Inni sofaen! Ikke i den sofaen! Gud, jeg tror vi stabber alle sammen. Jeg må le litt da. Ligg! Jeg fibrer alt. Skrik som baby, men ikke høyt. HD! Sov! Vi tar det i kamma, så skyter jeg. Gå vekk. Nei, jeg skjøt ikke meg. Nei, du har ikke rett til å skyte kula som du skjøt. Ja, men du har ikke rett til å skyte meg. Det er sant. Ikke deg da.